5. 1, 2, 3. Vi har gått fra 1. mai-frokost til 1. mai-frokost i dag. Fra ytterst på venstre fløy til litt lengre inne på venstre fløy. Og Palestina-komiteen, det var bra. Hva skal vi si? Jo. Den neste låta føler jeg på en måte går til kanskje Arbeiderpartiet. Nå som SV sliter med å sperregrense og sånn. Du kan si noe om SV, men hvis Arbeiderpartiet blir partiet på tinget som blir lengst til venstre, det er det du mener. Men, alright. Hvem kan man stole på? Yeah.
Hun rister på hodet av ideen om
gang til, folkens. Hva? Jeg kommer tilbake. Jeg prøvde å presentere denne låten på biblioteket. Nå fikk jeg påpassning av en sånn litteraturviter. Jeg forstod visst ikke helt det grepet. Ikke godt nok. Ikke dypt nok. Sangen heter Maya. Handler om fremmedgjøring. Vi kan ta en studiesirkel om det etterpå. Nå er jeg musiker. Vi har snakket litt om den, faktisk, og det jeg kommer til å gjøre er jo at den handler om kontakt, ikke sant, mellom folk. Og at selv om det kanskje ikke føles helt sånn alltid, så er vi i kontakt bare fordi at vi er folk. Det var fint. Det var ganske ned til meg, for vi er superantert, så vi må bare huske litt. Kjenner
Norsk asylpolitikk.
det tok til slutt i går. Og her inne er alt normalt, som unormalt utenfor. Derfor det viktig å passe på alt man ikke gjør. Må man spille med deres regler og seile med deres seil. For her inne som utenfor er det ute åttes feil. Er det noe jeg liker bedre i musikk og film og alle kulturelle uttrykk enn en god klasseanalyse? Nei. Så nå har vi en låt som dreier seg om det. In the moment. Si at den neste rollen du skal spille er kanskje blant en av de mest kjente. Nei! Du har spilt veldig mye nattønske. Ja, det er en låt som på originalen heter Juanita. Og som dreide seg om, det var en kjærlighetshistorie som fant sted i den spanske borgerkrigen. Og det er viktig og interessant. Men vi har vi har skrevet nå, så dreier det seg om Palestina-konflikten. Og nå heter den Leila, ikke Juanita. Lang. Thank you.
Palestina, og så lenge siden nå. Han var ung, han var en av mange unge som reiser dit til en solidaritet. Og Leila, hun var med dem i fronten, og hennes Gud ga de andre kraft og mot. Og om kvelden sang hun sangen til gitar. Yeah.
en sjans. Nå må vi ha deg på scenen igjen. Nå skal vi spille en låt som heter Hercules. Mikael Wibergen spurte hva den låten handler om. Han sa det var en pappkasselåt. Han har puttet alle mulige temaer inn i en sang. Han sa at han har en del låter som handler om at han liksom disser de som ikke står på rett side og disser individualistene. Og så har han andre låter hvor han syns synd på de og trøster de og sier hei, kom med, og jeg er en av dere, og det er synd på meg. Og en låt her så prøver han å gi uttrykk for alt det her han sagt i en låt. Thank you.
For en dag, for en 1. mai-feiring. For et vær og for et fantastisk bra tog. Applaus alle. Som jeg har sagt tidligere, jeg elsker å gå i... Jeg liker veldig godt 1. mai, jeg har alltid gått i tog. Og jeg liker det, jeg synes det er bra at venstresiden i Bergen kan møtes ut på gata og feire av dagen sammen. Og hvert år så på en måte... Altså, men venstresiden i Bergen er jo ikke så stor. Så du ser jo på en måte ansikter som du kjenner, igjen for, som du ikke kjenner. Men, og det er bra, men i dag så tenkte jeg på at, altså, ja, det er jo liksom min, jeg føler det er min nasjonaldag da, for jeg feirer ikke 17. mai så heftig, men 1. mai, det er liksom, det er det her. Men, i dag så slo det meg på en måte at, det er jo ikke, du kan ikke sange 17. mai, for at, akkurat det som vi gjør nå, det gjør vi på en måte i nesten hver eneste by i hele verden. Det er litt fett. Fordi vi feirer på en måte en kampdag sammen med resten av verden akkurat nå. Skål! Så det følger meg her, det fyller meg med håp. Og neste låt handler på en måte om det. Kvinners rett til å stemme. Skal vi snakke litt mer om Plato, kanskje? Ja! Hva som har du fått sagt med det? Han ble jo spilt inn, men måtte jo faktisk dra over fjellet til studio i Oslo. Å spille inn, men vi hadde litt av grunn var fordi at vi hadde med oss en fantastisk produsent i Oslo, som bor i Oslo, som heter Anne-Lise Frøkedal. Så jeg skal gi henne en applaus selv om hun ikke er i kveld. Ja, hun gjorde en strålende jobb. Hun spilte både synthesizer og triangel. I tillegg til å produsere. Men vi hadde også med å snakke om gjester. Det var snakk om gjester, men vi snakket aldri om hvem gjestene var. Men den duetten, nylig duetten det høpte i sted, det var dessverre Magnus stanket ut av Martin Hagfors. Så Martin Hagfors er med på en låt. Nå prøver jeg å ha noe, kanskje? Og du har gangstemmer. Skal vi, kan jeg nevne de andre to andre gjestene også, for første gang? Laffen og Hans Martin fra Early Bird String Band, Norges mestre i bluegrass, er med på plata. Thank you.
DIY-platen bare. En fagforeningslåt, hva ellers? Yeah.